Velkommen til Afrikas vekkelse, Africa Revival. Denne gang har vi forflyttet oss helt til Victoriafallene. Victoriafallene ligger på grensa mellom Zimbabwe og Zambia. Det var her Dr. Livingstone kom i 1855. Han fikk se elva for første gang, fossene for første gang. På den plassen, på den pynten der ute, der det ikke renner vann ut ifra. Den er kalt for Livingstone Island. Livingstone, han holdt til her, bosatte seg her, drev misjonsarbeid, og han holdt til i en liten by som ligger rett bortenfor fossefallene her, også kalt for opp etter mannen som kom hit, Livingstone. Det er et godt stykke fra Norge til Zambia. Det afrikanske landet ligger i den sørlige delen av kontinentet. Hovedstaden Lusaka og Zambias parlament var reisemålet for vårt oppdrag. Men, som speaker og parlament sa, du har ikke vært i Zambia hvis du ikke har vært i Livingstone. Get to Livingstone. Vi hadde to effektive og fruktbare dager i Lusaka. Hva som foregikk under disse dagene får du vite mer om senere i programmet. Etter den offisielle delen av programmet var over, dro jeg og vår leder for de sørafrikanske landene, Samuel Malambo, til Livingstone. Selv om Livingstone er landets mest besøkte turistmål, går det bare små fly ned dit. Enda min sekk, som for anledningen også var tømt for alt unødvendig utstyr for den korte turen, i utgangspunktet er ganske liten, så bød det på en utfordring å få stuet den vekk under reisen. Fra flyet kunne jeg konstatere at det er god plass i Zambia. Villmarken begynner rett utenfor byen, og det var lite bebyggelse å se. Vi har ikke høyhus i Zambia, sa Malambo. Vi behøver ikke. Det er ingen grunn til å bygge i høyden. Etter vår ankomst i Livingstone møter vi straks på hovedpersonen. Dr. Livingstone har sannelig satt sitt preg på denne byen som bærer hans navn. Hans to trofaste hjelpere, Shuma og Susie, er heller ikke glemt. Og innbyggerne her vet å utnytte misjonærens gode navn. Utallige hoteller og etablissementer bærer hans navn i mange varianter. Selvfølgelig har han sitt eget museum. Den skotske misjonæren Livingstones møte med den amerikanske journalisten Henry Morton Stanley ga oppgave til det kjente sitatet «Dr. Livingstone, I presume», eller på norsk «Dr. Livingstone, formoder jeg», da han etter nesten et års leting traff på Livingstone i 1871 i Ujiji ved Tanganyika-sjøen. Stanley klarte ikke å overtale ham til å reise med ham hjem til Storbritannia. Han døde 2,5 år etter av malaria her i Zambia, 60 år gammel. Lokalbefolkningen begravde hans hjerte i Afrika etter hans eget ønske. På vei ut til de berømte fossefallene stopper vi ved et gammelt og omfangsrikt tre. Dette er det samme treet som Livingstone klatret opp i da han kom til dette området. Han hørte lyden av vannmassene, og fra treet fikk han øye på vannføyka fra fallene. 150 år etterpå er treet blitt større og har selv blitt en attraksjon. Victoriafallene er verdens nest største fossefall. Bare Niagarafallene er større.
Zambezi-floden markerer grensen mellom Zambia og Zimbabwe. Fallenes bredde er på hele 3 kilometer, så begge land har god plass til å dele denne severdigheten, og selvfølgelig å utnytte attraksjonens økonomiske potensiale. Det er enorme mengder med vann som etter regntiden fyller Zambezi og tordner ned i den vide fossen. I høysesongen får alle gjestene utlevert regntøy, og selv da kan man bli våt fra topp til tå. Noen syns ikke det gjør noe å bli våt, og sikrer seg unike bilder til familiealbumet. Når vi har kommet, er vannet nesten fraværende, i hvert fall på Zambias side. Fra september til januar blir vannføringen brukt til å produsere strøm. Etter regntidens nedbør har kommet, kan turistene komme og nyte utsikten, historien og kraften i vannmassene på dette spesielle stedet. Jeg er egentlig glad for at jeg kan filme uten at utstyret tar skade av den fuktige luften, og gleder meg over det spektakulære landskapet. Jeg lar min følgesvenn, Apostel Samuel Malambo, få mikrofon og dele hjertet sitt med oss. Greetings from Africa, Zambia, Southern Africa. This is Apostel Samuel Adam Malambo, the regional director for Southern Africa, region of Africa Israel Initiative. Now we are here right in Livingston, which is the source of the mighty Victoria Falls, the waters that thunder, which is one of the world wonders. And people travel from all over to come here to see. We are right now in the low season. The waters are a bit low, but we are here at least to be able to speak something from this part. Now, we are just coming from Lusaka, the capital city. We have had a very powerful visit by our team from Norway and Israel. We run a network called Africa Israel Initiative, and the purpose of this network is to establish caucuses for parliaments between Israel and Africa. And so we just had a powerful meeting with our parliament in Zambia to be able to negotiate in the establishment of a caucus to build bilateral relations between Israel and Zambia. And so we bless God that through that we are also be able to bring in the church, that we may mobilize the church to arise to the occasion of networking with Israel and also partnering with Israel and being able to support Israel. We, through our initiative, we are able to raise support from here to identify prophetic needs that are in Israel. One of them is the returning of the Jews back home. And so as an initiative, we are facilitating from Africa in order to fulfill the scriptures according to Genesis chapter 12, verse 3. The Bible says, God told Abraham that those who bless him, he shall also bless them. And those who curse him, they also curse them. And so we are an initiative that is connecting Africa with Israel through raising our support, through donations from Africa, to be able to adopt projects in Israel that are able to facilitate the returning of the Jews back. One of the areas is the absorption center, where Jews are trained culture and also the tribe, the Hebrew language. And so through that also, we have the transportation of the Jews for those who are going back home. And also we have their housing scheme, where the government builds houses and gives them to them on loan. And so they have to be able to pay for those loans. And so Africa Israel Initiative is one of those organizations that is working towards facilitating all these possibilities to ensure that the prophetic word of the end time is fulfilled, so that we don't just read about it in the Bible, but we realize it and bring it to reality. So recently we just had our president from Africa Israel Initiative, who came from Norway, was visiting Zambia to meet quite a number of high-profile leaders in our government. And also with him was a delegation from Israel. We had the director of the Association of the Knesset, who is establishing Christian caucuses around the world in connection with the Parliament of Israel and Africa and also around the world. And so he came in for them to be able to meet our parliament leaders, and we've also been able to meet some of the government leaders so that we can facilitate that possibility. Right now we have also raised a national team
in Zambia that is able to coordinate and put together this initiative. And together, after visiting different courtesy centers and calls, we were able on the Wednesday, the 2nd of December, we gathered at the Southern Sun Hotel in Lusaka for a cocktail reception and farewell party for our leaders who came, so that together we can be able to share the vision and be able to fulfill the mandate for this call. Right now, we thank God. Why Zambia? Zambia is the most country that has been declared as a Christian nation in the whole world. And right now, by the grace of God, we are facilitating as a church and also in partnership with our government to be able to bring that to reality. We realize that 23 years ago, Zambia was declared a Christian nation, and the national second Republican president was able to dedicate our nation to God, so that it becomes a Christian nation, so that Zambia can be able to enter into a covenant. Right now, Zambia is taking a lead in many areas, in the issues of the spiritual and also in the realization of the end time fulfillment of what God wants to do. I am one of the examples. I work in the East Africa, and by the grace of God, I've been able to raise a standard for what our nation stands for in that nation. And right now, we are slowly working back into Zambia to be able to coordinate a network that from Zambia, we can be able to bring the relationship between Zambia and Israel and Africa and Israel to reality. And apart from all, we also send people every year to tour Israel from different nations for the purpose of connecting with the land, so that they can also be able to realize their Christianity and also to see the reality of the Bible from the land of the Bible. Once you travel to Israel, I've been there myself personally, when you enter into the tomb, you go to the place where Jesus in the synagogue, where he declared that the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach the gospel. The moment you come there, you go to Gethsemane, you go to Galilee, you go to Mount Olives. When you return back, the Bible just becomes real. And so we pray that from Africa shall many nations arise, go to Israel to visit and tour Israel, and also begin to influence parliaments that they can be able to connect with the Caucasus in Israel. And apart from that, that governments of Africa can be able to support Israel in this end time when Israel needs Africa most. We see that from the West, many nations are turning against Israel. Some of them are planning to strategize that they remove them from the world map. But right now, Africa is the hope for Israel. So we pray that African nations will begin to gather in numbers, raise to be able to facilitate this end time mobilization, that we may be able to stand with Israel, just as it was in the time of our Lord Jesus Christ. When the Lord Jesus Christ with his parents were threatened in Israel, they ran to Africa. They came to Egypt, which was a place of refuge. Right now we know that Israel will find its refuge in Africa. And so history is repeating itself, and we pray that many nations will arise and fall suit, as Zambia is already taking away and able to lead. Apart from that, we also establish Africa Revival Summits in different nations every year. The purpose of that is to educate the church in Africa, to empower the church in Africa, to be able to understand the role of the church and the relationship between Israel and Africa. And so now we are calling upon all nations that they may arise to this occasion. From this nation of Zambia, we are partnering with also other nations from all over, and we are using our season very well, for we are, as being declared a Christian nation, are also supporting Israel to the fullest, and we are praying that many other nations will be able to follow suit. We want to thank you for listening to this documentary. We pray that you will be able to rise from your nations and be a support to Israel. And you connect with other people from different nations who are representatives of Africa-Israel initiatives that will be able to give you more guidelines how to be able to connect and also to be a part of what we are doing in this end time. The Lord richly bless you. May the God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob, and the God of Zambia be your God. God bless you. Thank you. Før vi setter oss på bussen tilbake til Lusaka, som for øvrig tok 7 timer, gleder vi oss over landskapet og den mektige Zambesi-floden. Hotellene langs elven overgår hverandre i prakt og komfort. Her er det virkelig potensiale for avslappning. At det kryr av ville dyr rundt hotellene, til og med krokodiller, oppfordrer til alltid å ha med kamera på spaserturene.
Zambezi-floden er ikke bare vakker, den er også ren. Ikke noe søppel ligger rundt omkring, selv ikke langs veien som går langs elven her. Vannet smaker godt og slukker tørsten, og utsikten gjør godt for sjelen. Vi er tilbake i Lusaka, der jeg i 3 dager ga lederskapet bibelundervisning og hjalp til med ulike data- og webløsninger for organisasjonen her nede. Leder for The Africa Israel Initiative, Erik Selle, forteller fra dagene i hovedstaden tidligere i uken. Første uken i desember 2015 reiste Erik Selle og Jostein Skjevik fra Africa Israel Initiative til Zambia i hjertet av Afrika. Vi hadde med oss Josh Reinstein, direktør ved Knesset Christian Allies Caucus, og Remy Reinstein, som er salgsrepresentant for Gigawatt Global, et selskap som virkelig er med å oppfylle Zakarias 8:13 om å gjøre Israel til en velsignelse på jorden. Gigawatt Global, de tar alle investeringer og utbyggingskostnader ved å gi Afrika solenergi, som er rimeligere energi og naturlig nok ren energi for Afrika enn det de kan få noe andre steder. På en praktisk måte viste vi ledelsen i Zambia, både den politiske ledelsen, nasjonale ledelsen og kirkeledelsen, at Bibelens ord om at Gud skulle gjøre Israel til en velsignelse på jorden i sannhet, er oppfylt og blir oppfylt i våre dager. Vi ankom Lusaka flyplass, International Airport, internasjonale flyplass. Det er bare der merker vi at Zambia tar veldig på alvor at de i sin grunnlov har sagt at de er et kristent land. Ved flyplassen i Lusaka er de ansatt 4 prester i uniform, feltprester, som har som hovedoppgave og som eneste oppgave å betjene flyplassens ansatte med åndelige ting. De holder gudstjenester. De besøker syke familiemedlemmer av de ansatte. De er sjelesørgere og minner veldig mye om det mønstret våre norske feltprester jobber etter. Vi hadde møter i parlamentet med Speaker of Parliament, en hel delegasjon, hele ledelsen i arbeidet vårt og Josh Reinstein. Speaker of Parliament i Zambia var meget takknemlig for at vi kom, og lovde at i Zambia skal det nå etableres et Christian Allies Caucus som et gjensvar på invitasjonen fra Jerusalem til et sterkere samarbeid mellom jødestaten Israel og de kristne landene i verden og kristne politikere. Da jeg ringte ned til apostel Samuel Malambo nå etter jul på nyåret i 2016, så fortalte han at de hadde utsatt etableringsmøte, for det var så mange parlamentarikere i Zambia som ville være med og gjerne ville være med og lede denne gruppen. Så nå er det virkelig på gang. De har energiproblemer i Zambia, og Remy skal reise ned igjen til Lusaka for å jobbe videre med at Israel kan bringe en løsning på energiproblemet deres, akkurat som de allerede har begynt å gjøre i Rwanda. Vi ble invitert til en av de store radiostasjonene i Lusaka, som sendte ikke bare i Zambia, men i hele det sørlige Afrika. Og det er forbløffende å møte journalister og reportere og et medieestablishment som helt åpenbart
ser på Gud som en naturlig del av livet. Alle deres vurderinger og tenkninger bærer preg av at Bibelens Gud, han lever, at Bibelens veiledning gjelder. We have seeds in Israel that have 3 yields a year instead of 1. These seeds also produce fruits that are 3 times the size. So for every 1 seed that you plant in Zambia, you get 9 times the yield in Israel. You get, for example, an orange is 3 times the size and has 3 yields instead of 1. Mm-hmm. So these type of technologies can be used in Zambia to make it more competitive against its neighbors, make it prosper. And we believe that that by using Israeli technologies, this nation can grow and prosper. And at the same time, Israel needs Zambia because Zambia is a Christian voice in Africa. Mm-hmm. And Zambia is a moral nation. And it's even in your constitution that it needs to be based on Judeo-Christian values. Mm-hmm. So by Zambia speaking out for Israel in forums like the United Nations or the African Union, these are just incredible things that could help support Israel as the only nation in the Middle East founded on Judeo-Christian values. We are here ready actually to be the bridge that guides. Det rart for en nordmann som kommer fra et land som tradisjonelt har kalt seg kristent, å komme ned til Zambia og oppleve den åpenheten som der nede. Dette bekrefter bare for oss at den visjonen Gud har gitt oss, om at Afrika vil reise seg for Israel i denne tiden. Det er sånn at i møte med afrikanske ledere, både på politisk og kirkelig plan, så møter vi egentlig en større forståelse for rettferdighet og urettferdighet, for rett og for galt, for løgn og for sannhet, enn det vi gjør i Vesten. Og derfor så ser Afrika, det kristne Afrika ser Israels situasjon med ganske klare øyne. De kan identifisere seg med terror og med trussel. Og når vi tar dem med til Yad Vashem, og vi har begynt å sende ledere på kurs på Holocaust-museet Yad Vashem, når de kommer tilbake igjen og forteller om hvordan jødene har vært utsatt for folkemord, så faller bitene på plass på det afrikanske kontinentet. For det vet de hva er, og disse vil stå opp for mennesker som har opplevd noe sånt. Dette er tiden for Afrika og Israel til å finne hverandre, slik tanken var egentlig da de fant sin frihet på 60- og 70-tallet, men hvor mye gikk galt i Afrika på grunn av diktatoriske ledere som førte kontinentet på feil vei. Nå har Reinhard Bonkes tjeneste og andres tjenester vært med på å bringe vekkelse til Afrika, en vekkelse som nå utgjør en reformasjon i land etter land. Og en av de fruktene av denne reformasjonen, det er en politisk forståelse i tillegg til den teologiske for Israels situasjon. Derfor så ser vi lyst på fremtiden for Afrika, vi ser lyst på fremtiden for Israel, og vi håper at vi skal få være med og mobilisere for at også Norge skal få gjøre det. Den afrikanske pastoren sa til meg i 2011, Norge må grave frem de gamle brønner. Det er vårt mål, det er vårt oppdrag, og vi ønsker deg som partner med oss. Vi trenger forbedre, vi trenger givere, for dette er tiden for Afrika, og du kan være med. We invite you to be a part of what God is doing in the end time. We pray that you may be a partner with Africa Israel Initiative by sending your donations and also your support from your various nations as we are establishing different chapters in all nations of Africa and also nations of the world. As a regional director for Southern Africa, right now I'm working towards establishing connections with Israel throughout the 10 nations that I'm heading in Southern Africa. Zambia being one of them, South Africa, Zimbabwe, Malawi, Mozambique, Lesotho, Swaziland, Botswana, and also Angola. And we pray these are the nations that I'm under, and we are setting chapters in all these nations that through that we can be able to persuade these governments to be able to establish their caucus networks with their parliaments and the Parliament of Israel. Hei, har du hørt om The Africa Israel Initiative? Vi kobler Afrika til Israel.
og vi underviser afrikanske kirkeledere om Israel. Du kan lese mer om dette på våre websider, og du finner oss også på Facebook. Meld deg på vårt nyhetsbrev og få spennende oppdateringer på mail. På norsk. Du kan melde deg på via både våre websider og på Facebook. Du vil da motta informasjon og linker til våre TV-programmer. Vi rapporterer både fra Afrika og Israel. Du vil få nyheter, bibelundervisning, intervjuer og gripende vitnesbyrd og mye mer. Slik gjør du. Gå inn på afrika-israel.org og klikk på banneret øverst på siden. Fyll ut skjemaet og trykk på knappen «Subscribe to list». Hilsen oss i The Africa Israel Initiative. Det var det vi hadde fra Africa Revival denne gangen. Følg med oss. Gå gjerne inn på vår webside. Der får du mer informasjon om hva som skjer i Israel og hva som skjer i Afrika. Og følg oss også gjerne på Facebook. Takk for i dag.